Fotografiapparatet er kanskje en av de teknologiske utviklingene som har påvirket kunsten mest, og som har skapt et markant skille i kunsthistorien. Spesielt interessant er det å se på hvordan fotografiet begynte å erstatte maleriets rolle som tidsvitne. Frem til fotografiet så dagens lys, har kunstnere opp gjennom historien vært ansatt som dokumentarister. Noe som skulle dokumentere tiden, eller en av de høyere klasser som ønsket å bli foreviget med et portrett. Men så kom fotografiet. Fotografiet var alt det maleriet ikke var. Kostnadseffektivt, praktisk og ikke minst moderne. Det vi ser på som et slags sannhetsvitne, altså fotografiet ble på en måte budbærer av sannhetsvitne. Dette har skjedd, se her. Look how the human species is feeding the duck. It's a brilliant sign of evolution. Altså, så enkelt er jo ikke sannheten, men det var det det var. Det var sannhetsvitne. Nesten 200 år senere etter at fotografiet ble oppfunnet, er det fotografiet sin tur å bli utfordret. Fotografiet mer enn noen annen kunstform gjennomgår nå i det 21. århundre en intens moralsk granskning. Vi begynte å sette spørsmålstegn ved spredning av voldelige bilder, bekymre oss for samtykke til å bli fotografert, en økende frykt for at manipulerte bilder er skadelig, og vi bekymrer oss for at det å ta bilder reduserer vår evne til å være til stede. Det betyr med en fot i bakken, og som en konsekvens er fotografiet begynt å stadig bevege seg mer og mer inn i kunstgalleri, kunstmuseer, men også storslåtte festivaler. Der hvor jeg ser fotografiet beveger seg, når man ser på alle de unge som har bidratt til denne festivalen, så ser man mye mer, enten det er dokumentar eller kunst, så er det mye mer abstrakte bilder og mye mer, oi, man kan spørre seg litt om hva det er, og så når man skjønner det, så får man en liten sånn åpenbaring. Photography is the art of us. Our generation has only one art. It's photography. Everybody photographs, not everybody paints, not everybody chisels, not everybody becomes a sculptor, only very, very, very few. And classic art is owned basically by extremely talented people or by affluent people. The rest of the world is not included. Because even if you take the numbers at the Musée du Louvre, it's maybe 10 million visitors per year, but we are 8 billion. So how many people see it? And if you take the people who go to the Musée du Louvre in Paris, they only go to 3 or 4 items. They go to the Mona Lisa, the Venus of Milo, and that's it. With photography, we are really breaking new grounds. This is the art of our times, of our generation, and it's definitely the art of the 21st century. And I really believe strongly that photography as we know it today is ending classic art. The next generation photographers are the kids. How do I see the future of photography? God stemning.